Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god lille lørdag. Stavanger får 19 grader som makstemperatur, men må finne seg i at det smådrypper og regner stort sett hele dagen. Det skal det gjøre i flere dager, bortsett fra på fredagen, så blir det faktisk opphold. Men med unntak av akkurat fredagen, så er det ikke mye oppholdsvær og godt vær i vente i Stavanger, nei. Det kommer vel neppe før skoleferien jeg starter i august, for jeg pleier jo fellesregnet slutter. Det har kommet litt rødfarge på kartet i Sverige. Ellers er det jo fremdeles relativt varmt i Spania. Ha en riktig, riktig god dag alle i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og uten lovvæsen dø. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.